Hei sånn, i dag skal vi begynne en ny flue. I dag skal vi gå på en litt annen kategori enn det jeg har begynt tidligere. Det er boosterflue, kalt Claret Bumble. Det er egentlig en flue som er brukt mye i Wales, Skottland, England, lockstyle fisker rett og slett på stille vann, fra båt eller fra land. Veldig god flue, du fetter inn litt, og så flyter den litt i starten, og så kan du tviste den under vann etterpå med glasslin eller synklin eller... Ja, diverse. Busteflur generelt, det er jo egentlig, ja, du skal ikke imitere noe, et spesifikt insekt, men mer enn flere variasjon av, ja, flere typer flur da. Stanker, bein, litt større fluer. Så ja, det er en jævlig kul flue, eller ganske greit å begynne. Så ja, begynner opp en del av den her, og da har du dem lenger hvis du begynner dem ordentlig. Det er solide fluer, så... Kul flue, fisker godt, så kjør på. Materialen vi skal bruke, ta det kjapt. Det er samme halvmateriale som vi brukte på hyllestrimmeren som halve. Og så bruker vi svart hønehackel kombinert med Claret. Hønehackel. Det er litt sånn kinanakker, så det er ikke sånn supergod kvalitet, men de er veldig myke fjæra og veldig fint å bruke til busteflur. I kroppen så bruker vi, jeg kan egentlig velge, jeg vet at mange bruker, altså originalen er med selul. Jeg altså bruker selul Claret. Den, jeg vet ikke om jeg ser den så godt, men den fargen her. Og så bruker jeg en vanlig gull ribb da. For å feste hekle. Tillegg til det, nå er det kanskje det som er selve hotspotten på flua da. Så bruker vi, skal vi se her, jeg finner det. Der, vet du. Her har jeg strippet selv da, men dette her er, jeg tar ut en fjær, kan dere få se. Dette er, The Jay kaller det på engelsk, men det er i hvert fall nøtteskrik på norsk da, for å si det sånn. Sånn ser det ut, den blå flotte fargen der. Så ja, det er litt lett å se nå kanskje. Der. Det skal være frontackle på, og det blir det her. Disse er litt sånn, kan være litt kinkig å begynne inn, så her er det bare å trene så det går etter hvert. Så da setter vi varebang i gang. Jeg binder den på en krok 12. Svart bindtråd. Så da kjører vi. Da kjører vi på. Binder den på en TMC 103 BL. Størrelse 12. Eller 11 er det da, i TMC sin klasse. Men. Feste kroken. Binter han. Sånn. Det jeg gjør nå, det er måten jeg fester inn nøtteskrika på. Det er at jeg kommer til å legge to lag. Jeg tar ut to fjær som jeg har strippet allerede fra fjæra på den. Her varer det ekstremt mye hvordan fjæra er i kvalitet, altså om det er mye blått, om det er lite blått, ja, diverse. Så her fant jeg en her med mye på. Du ønsker ikke å få inn den, altså den er grå på baksiden, så du må alltid huske på at du må få det blå her foran. Sånn.
Det er nå at jeg binder den inn her. Sånn, så drar jeg det litt ned på siden her. Sånn. Ta en andre fjæra. Stripper jeg den nå. Den legger jeg da under. Så tar jeg bare et halvt stikk her nå. Sånn, og så må jeg bare tra den. Sånn, så låser jeg den. Det har fått en sånn paraply-effekt. Alt er kjipt når tråden ryker. Da bare fester den inn igjen. Sånn. Halvmaterialet. Tar jeg bare en fjær fra fasanen, og så bare stripper jeg den litt på siden her. Så får jeg en fin samlet bunt bak her. Ikke for lang. Sånn. Så binder jeg meg fram til der jeg bandt nøttskrikka fram, så får en jevn kropp. Ser du det? Det er jæklig greit, altså. Sånn, så binder jeg meg tilbake igjen. Så fester jeg en hackle, nei, ribben mener jeg. Den gullribben jeg visste i sted. Fester jeg bare den her, binder jeg, den kan godt feste sånn at den ligger helt fram, for da får en jevn kropp. Så rører jeg meg tilbake igjen. Og så fester jeg en hackle. Da fester jeg den tynne delen. Da legger jeg den på en måte sammen. Altså, skal jeg få vise det. Ja, jeg har i hvert fall begge to her. Det er to forskjellige. Legger den opp av hverandre. Samme vei. Sånn. Da har jeg jo glemt det. Og trikset er å få dem helt parallelle, og det er det jeg prøver på nå. Det var ikke så jævlig lett. Sånn. Sånn. Ja, det er sånn. Og så skal vi døbbe kroppen. Da bruker jeg, tar jeg litt voks på hendene. Jeg bruker den fra Venier, det da. Men dette gjør jeg kun på selhull. Og det er fordi jeg hater å døbbe selhull av en lang grunn. Jeg synes det er skikkelig klønte, så jeg har noen døbbingvoks. Jeg bare tar litt grann på fingeren. Sånn. Og så tar vi den klæret fargen vi viste i sted.
Så ikke får for mye nå. Så her. Så bare skiver jeg det opp. Sånn. Ser du hvor fint det ligger nå? Så dubber vi. Her kan du godt dytte med fingeren for hver gang du dubber. For å få den der jævla cellula til å ligge ordentlig. Unnskyld uttrykket, altså, men jeg er ikke veldig glad i det. Jævla fint materiale, så det er ikke det, men det er bare... Det er litt kinkig jobb med til tider. Og så skal vi feste herkle. Og da bruker jeg herkleklemma mi. Og så fester jeg den i bånd på den tykkeste delen av stammen på herkle. Så at de er festet sammen. Sånn. Nå er den bindt fast i den tynne delen. Så her gjelder det å være litt forsiktig. Jeg skulle ikke forundre meg om man ville fant på å ryke akkurat nå, for det er veldig typisk. Så drar jeg fibra sånn og lander seg under øvingen. Det er ikke helt heldig. Sånn. Så drar jeg fibra bakover mens jeg jobber med dette her. Sånn. Sånn, og så låser jeg bare foran med bindtråden. Sånn. Så går jeg inn her og klipper. Så tar jeg ribben. Dette er kun for å forsterke flua da. Og så ribber jeg. Samme veien som jeg dro bindetråden. Da må du bare lirke den igjennom, for dette er veldig lett at du drar med deg masse fiber når du gjør dette her. Sånn. Låser jeg den der. Klipper. Og da kan du bruke en børste. Og bare børste opp litt, så du får opp de hekla du eventuelt låste fast da. Hvis du ønsker det. Så får du også dratt ut litt selul. Ja. Hekla skal ikke være sånn superpent. Dette er busteflue for all del. Så tar jeg den paraplyen min. Og nå begynner å, her er det, dette kan være litt kinkig, men gå inn i midten, så bare drar du det bakover. Sånn som det der. Da gjelder det å få med seg alle sammen. Sånn. Kan du binde bittelitt over de blå hekla, så bare sånn at det legger seg ordentlig bakover. Sånn.
Ser du det? Det ligger ganske jevnt utover der nå. Så, bare surre opp et lite hode. Der. Så den blir fin for det, altså. Og så tar jeg litt grann lakk, og tar det på bindtråden. Sånn. Så tar jeg faktisk et par surringer med lakk på. Over det huet jeg bygde opp, bare sånn for å låse alle fibra. Sånn. Så tar jeg litt lakk til. Som jeg da... Dette er litt sånn pirkegreier, altså. Må ikke ta dobbelt lag, men det blir for du er sterkere og holder lenger. Så tar jeg også lip finisher. Sånn. Der er den faktisk ferdig. Der er den klæret bamboo. Kul flue. Fisken med intermediate line. Eller med flyteline, eller ja, fetten inn litt, og så drar hun under vannen. Lar hun ligge fisken litt tørt oppe først, og så kan du fiske den litt vått under etterpå. Det er jævlig kul flue. Det er en av mine favoritter. Mange kompiser har også fisket mye med flue her, og det er rakkerflue på stille vann, altså. Spesielt fra båt. Så bind opp noen, så prøv den.